Vi I Jensen Norge holder til I moderne lokaler på Lysaker I Oslo og har omlag 35 ansatte. I denne videoen blir du kjent med Barbara I ledergruppen vår, og du får også et lite innblikk I hvordan det å jobbe hos oss. Jeg heter Barbara Suter, og jeg leder for samfunnskontakt og kommunikasjon. Den medisinske utviklingen I dag, den går veldig fort på mange områder, og det som før kunne være dødelige sykdommer, det kan man I dag leve godt og lenge med, takket være nye medisiner, og det synes jeg veldig spennende å være med på. Og I mitt team, hvor vi jobber med samfunnskontakt og kommunikasjon, så jobber vi blant annet for å bidra til bedre rammevilkår, sånn at norske pasienter og helsetjenesten skal kunne ta I bruk ny behandling så raskt som mulig. Det gjør vi blant annet gjennom samarbeid og dialog med eksterne aktører, sånn som pasientforeninger, helsepersonell, myndigheter, politikere og media. Som leder så ikke jeg veldig detaljstyrende. Jeg har veldig tro på å la folk få stor frihet I jobben sin og ta ansvaret for egne oppgaver. Og så det viktig for meg å ha en åpen dør, sånn at folk kan komme til meg og diskutere hvis det noe de lurer på, at vi sammen kan finne veien videre. Vi har felles mål, og det å kunne snakke sammen, det tror jeg veldig viktig. Hvordan andre ser på meg som leder, jeg håper jo at jeg enig I det jeg sier. Jeg får høre at jeg inkluderende, og det tenker jeg, det jeg veldig glad for å høre, det viktig for meg. Og så jeg nok ganske engasjert, jeg kan bli litt ivrig, og jeg får høre at jeg kan avbryte, så det jobber jeg med. Men jeg tenker at det viktig at vi har god takhøyde og en god dash humor I jobben, og det tror jeg vi har her. På fritida da det viktig for meg å være ute. Det der jeg henter energi. Og jeg har to sønner som har blitt voksne, og etter at de har flyttet ut, så har jeg kjøpt meg motorsykkel igjen. Og kjører på tur med mannen min. Og vi ligger I telt og sovepose og har det kjempefint. Vi har nesten oppdaget Norge litt på nytt etter at vi begynte å reise på tur. Det veldig mange fine steder å dra, og det å kjøre på grusvei gjennom skog over fjell, det superfint. Og så jeg nok kanskje mer enn gjennomsnittlig opptatt av skog. Det har jeg kanskje etter faren min, for han soppkontrollør. Det med eget ID-kort og greie, det stas. Så jeg gir meg matpakke og kniv og en termos, så kan jeg gå og traske alene I timesvis I skogen, og da har jeg det fint.